Kommer sangen om fru Ingeborg. Fru Ingeborg, fru Ingeborg, navnet er som en sang. Fru Ingeborg, fru Ingeborg, med en evig etterklang. I 1621 laga hun et legat som skulle sikre de fattige oppi Vesterålen. Seks tønner mel fra Bergen by skal til vår Herres behag. Sendes nordover år etter år. Det dommedag setter vi i dag. Der er vi rann. Fru Ingeborg, ingen vet hvem hun var. Fru Ingeborg, fru Ingeborg, hva hun gjorde og hva hun sa. Det kan ikke dokumenteres, tida har tappet det sunn. Men vi er nå for luen hennes har mettet så mange munn. Seks tønner mel fra Bergen by skal til vår Herres behag. Sendes nordover år etter år. Til dommedag skylder vi da. Fru Ingeborg, fru Ingeborg, navnet finnes på prent og lyser gjennom historia i støvete dokument. Tenk om vi som eier alt i dag kunne ha det sånn, at vi lager legata for fremtiden i fru Ingeborgs i hånd. Seks tønner mel fra Bergen by skal til vår Herres behag. Sendes nordover år etter år. I dommedag selger vi da, ja. Seks tønner mel fra Bergen by skal til vår Herres behag. Sendes nordover år etter år. År etter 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 år. Vi kommer til 1675. År etter år etter år etter år etter år etter år. Til dommedag stemmer vi da.